Grunnen til at jeg begynte å studere bioingeniørfag fordi jeg alltid vært veldig nysgjerrig. Alltid likt realfag, og det var veldig i media under koronapandemien når jeg søkte studiet. Som gjør at jeg fikk et litt inntrykk av hva de drev med. Og det var midt i blinken når jeg kom hit, så det kunne ikke blitt bedre. På studiet så lærer vi utrolig mye forskjellig. Det er jo mye rettet mot de medisinske laboratoriene på sykehuset, så vi lærer mye om hvordan kroppen vår fungerer, anatomien og fysiologien, mye om sykdommer og hvordan vi på en måte kan påvise de da, ved hjelp av ulike prøvematerialer. De største forskjellene mellom biologistudiet og bioingeniørstudiet, det er at som bioingeniør så får man jo autorisasjon etter en studie. Vi fokuserer veldig på humanmedisin, mens biologistudentene fokuserer veldig på dyr, planter og hvordan naturen har blitt som den har blitt. Vi lærer veldig mye av det samme, og vi følger mange av de samme fagene, men det er der forskjellen ligger. Det jeg liker best med å studere på UiA, det er jo egentlig først og fremst at det er Kristiansand, min hjemby, og synes det er en veldig fin by å studere. Samtidig så er det veldig mange gode aktiviteter på og utenfor campus som en kan engasjere seg i. Det er jo studentidrettslag og masse arrangementer. En kan være med på hvis en vil det. Det jeg liker best med å studere her på UiA, det er det sosiale miljøet. Det er fantastiske muligheter, så er det veldig godt faglig miljø blant lærere og studenter, og det setter jeg veldig pris på. En annen veldig positiv ting med bioingeniørutdannelsen er at man har veldig mye praksis på sykehusene, hvor vi tilbringer mange uker på de forskjellige avdelingene, og der har man et tett samarbeid med de, og da kan man jo også gjøre seg selv attraktiv for en fremtidig jobb da. Som bioingeniør så er det veldig mange retninger man kan gå. Hovedsakelig så får alle en generalistutdanning. Alle følger det samme forløpet, men så skjer spesialiseringen etter en studie. Så det velger man når man søker jobb. Når det kommer til arbeidsmuligheter etter studiet, så er det generelt bioingeniørmangel i hele Norge, sånn at vi trenger mange bioingeniører, og det er ganske enkelt å få jobb da, når en er ferdig med å studere. Og i tillegg så er sykehusene veldig interessert i å ha studenter inn og jobbe mens en studerer, så samtlige på studiet har en jobb ved siden av, som er rettet mot bioingeniørutdannelsen da. Når man er ferdig bioingeniør, så kan man jobbe på veldig mange forskjellige laboratorier. Du får jo jobbe på alle mulige medisinske laboratorier, egentlig i hele verden. Noe som åpner veldig mange dører, veldig mange muligheter for videre utdanning og forskning og næringsmiddelindustri, hvis man vil det. Når jeg er ferdig med studiet, så er det litt vanskelig å si hva jeg vil nå. Jeg har vært så heldig å få jobbe på blodbank, og synes det er utrolig givende og veldig gøy, så det er absolutt noe som har gitt meg mer smak i hvert fall. Jeg selv ønsker veldig gjerne å jobbe med medisinsk biokjemi. Jeg synes det er veldig spennende. Man møter veldig mange utfordringer og pasienter. Og jeg har allerede en fot inn i det arbeidsmiljøet, så jeg er veldig fornøyd med det og kommer til å satse på det.